Statsrådene står nærmest i kø i Dagsnytt 18 i dag, og nå regjeringen foreslår å gjøre det betydelig lettere å oppnå universitetsstatus for landets høyskoler. Dagens krav om 4 doktorgradsprogrammer for å oppnå status som universitet skal nemlig senkes til 1, og det kan faktisk bety en dobling av universiteter fra dagens 10 til 20. Forslaget er sendt ut på høring og vil etter planen bli innført fra neste år. Oddmund Hoel, forsknings- og høyere utdanningsminister fra Senterpartiet, hvorfor trenger vi å endre dagens regler? Det er fordi at dagens regler er for lite treffsikre. De fører til dårlig ressursutnytting og for dårlig samarbeid mellom institusjonene. Dagens regel om 4 doktorgradsprogram på egen kjøl har ført til at det har blitt bygd opp for mange for svake doktorgrader. Vi ønsker heller å stimulere til samarbeid mellom institusjonene, slik at de kan samarbeide om doktorgradsutdanninger for å oppfylle universitetskravene. Det er kjernen i forslaget vårt. Men Karianne Jønnes, stortingsrepresentant fra Høyre, dere mener at dette vil svekke fagmiljøene snarere enn å styrke dem? Ja, det mener vi. Vi mener at all høyere utdanning skal ha en base i sterke forsknings- og fagmiljøer. Og vi er redd for at regjeringen nå viderefører det de har startet på, nemlig å senke kravene til alt, og at de devaluerer kunnskap og kompetanse. For vi ser med forundring på hvor langt Arbeiderpartiet er villig til å la Senterpartiet gå med å bruke utdanningspolitikk som distriktspolitikk. Ja, hvordan er det distriktspolitikk? For utgangspunktet så kan man jo tenke seg at et doktorgradsprogram kan bli bedre dersom man tilbyr 1 i stedet for 4. Det kan man sikkert tenke seg, men utgangspunktet for norsk høyere utdanning er at det skal være av høy kvalitet, og den skal være forskningsbasert. Og vi har 4 sterke breddeuniversiteter i Norge, og det skal vi fortsatt ha. Og så er det viktig at det er summen av det vi tilbyr som gjør at vi dekker arbeids- og utdanningslivets behov. Sånn at poenget her er jo at vi kan samarbeide på tvers uansett. Og det regjeringen gjør er at de lemper på kravene. Det gjør de til de som skal utdanne og til de som skal ta utdanning. Og vi har jo sett et eksempel på hva det kan føre til, nemlig at vi nå har et campus under Universitet Nord som står der og bare har nett- og samlingsbasert utdanning, fordi dagens regjering ønsker å opprettholde den campusen, til tross for at styret ikke ønsket det, fordi de mente det var vanskelig. Ok, nå blir det mange ting her, men smører man ikke da på en måte universitetsinstitusjonen bare tynner utover? Nei, vi gjør egentlig det motsatte her, for det som over konsekvensen av dagens krav som Høyre sto hardt på gjennom alle sine år og gjennom strukturreformer, er at vi har fått en veldig uheldig ressursutnytting i sektoren, og vi har fått alt for dårlig samarbeid mellom institusjonene. Det å samarbeide om doktorgrader framfor å skulle gjøre det selv, det er noe som vil lage bedre fagmiljø, bedre samarbeid mellom fagmiljøene og heve kvaliteten på doktorgradsprogrammene. Men kan man ikke samarbeide uten å ha flere universiteter? Nei, men det som er nøkkelen bak å få, skal vi si, rydda opp i de problemene som er skapt av Høyre, det er å få gjort det å få stilt krav her som fører til et mest mulig rasjonell ressursutnytting, stimulerte samarbeid, og for å bruke et godt eksempel, Handelshøgskolen i Bergen, som er i internasjonal veldig, på et veldig høyt nivå, er helt avskåret med dagens system for å kunne bli universitet. Det vil de kun bli, og det er rett og rimelig hvis de ønsker det. Jens. I strukturreformen som statsråden viser til, så var det jo helt klinkende klart at kvaliteten på master- og doktorgradsutdanninger er avhengig av en base i solide fagmiljøer, som jeg nevnte i stad, med aktiv forsknings- og utdanningsproduksjon. Og det skal være en bredde i fagmiljøene. Og når statsråden viser til Norges Handelshøyskole, så er jo de en svært anerkjent utdanningsinstitusjon, sånn den er i dag. Og Høyre ser ikke nødvendigheten av at alle skal bli universitet, men vi ser nødvendigheten av at vi har 4 sterke breddeuniversiteter, og at det er en arbeidsdeling, og at vi er opptatt av kvalitet og innhold i alle universiteter og høyskoler, uavhengig av hvor de ligger og hva de tilbyr. Sånn at det å
la fagmiljøer forvitre og bidra til at vi skal ha, statsråden sier, et universitet på hvert nes her i landet, hvor vi har 5,5 millioner innbyggere. Det er en begrenset antall studenter. Vi er helt avhengig av å ha noen fremtredende forskningsmiljøer for at vi skal lykkes som samfunn, og da er vi nødt til å ha kvalitet og innhold i alle studiestedene våre. Ja, hvordan skal du sikre det, Hol? Altså, den arbeidsdelingen som Høyre etterlyser, den var det jo Høyre sin politikk som effektivt torpedert gjennom de 8 årene med strukturreform kombinert med dagens universitetskrav. Det som sikrer kvaliteten her er at det grunnleggende kravet til å være et universitet er akkurat det samme som før. Det skal foregå forskning der, og det skal foregå forskerutdanning der, altså doktorgradsutdanning, og det skal foregå i hele bredden av fagtilbudet. Men om en løser det ved å ha separate egne program, eller om en samarbeider med andre som vil være faglig sett veldig fornuftig og ført en bedre kvalitet, det er det nå opp til institusjonene å finne ut av. Men det grunnleggende kravet ligger i botten, det skal være forskerutdanning i bredden av fagtilbudet, og det vil avgrense en del institusjoner fra å kunne bli universitet fortsatt. Men hvor stor blir egentlig forskjellen fra dagens høyskoler? Det er i dag egentlig ingen forskjell. Så hvorfor gjør du med det? Det er fordi at du har i dag egentlig ingen forskjell når det gjelder hva type utdanninger som skjer på et universitet eller en høgskole, og det er nettopp strukturreformer med mange fusjoner som har ført til flere universitet, og en mix av de gamle universitetene og de gamle høgskolene som har gjort at det er ikke noe skille mellom institusjoner i dag, og derfor sier vi heller at den arbeidsdelingen må heller komme på en fornuftig måte innenfor dagens institusjonsstruktur, og da vil vi heller gjøre det måtte bedre å kunne samarbeide om doktorgradsutdanninger for å få ned en urasjonell sløsing med ressurser for å holde på sine egne. En samlet høyskolesektor synes jo også dette er en god idé. Tar de feil? Det synes de sikkert fordi jeg har lyst til å bli universitet, som gjør at de da også kan opprette utdanninger helt på egen hånd, men det jeg har lyst til å stille statsråden spørsmål om er jo rett og slett hvordan statsråden skal sikre at fagmiljøer ikke forvitrer når alle universiteter, som det da blir 10 i Oslo for eksempel, 3 i Bergen, og sånn kunne jeg fortsatt, et på hvert nes skal kunne opprette utdanninger de selv ønsker. Hvordan skal vi da sørge for at vi har de høyt kompetente fagmiljøene som er der, som er vår beredskap når det skjer Svar kort på det på slutt av Hol. Ja, kravene til fagmiljøet vil være akkurat de samme som før. NOKUT, som er tilsynsorganet, vil gjøre akkurat samme jobben som før. Dette blir sikret på samme måte som i dag, men med en mer rasjonell arbeidsdeling og ressursbruk. Mm. Men alle kan ikke ha medisinutdanning, alle kan ikke ha det samme utdanning? Nei, og det ser vi i dag, at institusjonene finner frem til arbeidsdeling seg imellom. Men det vil være fornuftig at den vil få de faglige fullmaktene det er, og kunne gjøre det her, altså opprette studium på egen hånd, og så er det et tilsyn som sørger for at kvaliteten fortsatt er høy, men vi får redusert byråkrati og urasjonell ressursbruk i sektoren. Vi får se hvor mange universiteter det i så fall blir. Takk til Oddmund Hoel, forsknings- og høyere utdanningsminister fra Senterpartiet, Karianne Jønnes, stortingsrepresentant fra Høyre.